Nå skal vi ha litt mål for Troms 2012. Vi starter med bjørn. Ok, nå i fjor så gikk jeg på en jævlig smell. Jeg skal være seriøse, men på allikevel også positive. 50 pluss. Okay, 50 kilogram pluss. Og Kenneth? Jeg har vel litt mer moderat, men jeg ser for meg i kveita på 20 pluss. Gamerekorden er på 2, så jeg skal forstå det. Du skal ikke le av det. Jeg har 600 gram, og de er tynne. Nei, kloskatt er jeg jævla girt på. En art jeg ikke har. Steinbit over 3, det er gamerekorden. Steinbit på 5, sier jeg. Ja, den skal jeg gå for. Gud, Sverre. Kveite, 30 pluss. Steinbit, 5 pluss. Bam pluss. Bam pluss. Han skal være 10 pluss. Sette 2 pluss. Ja. Er hun fin? Ja.